Det er jo mange som tror at i VVS-bransjen så er det bare rør, men vi som er i politikken, vi vet at det er så mye mer. Her i Oslo så jobber vi for eksempel med det vi kaller Midgardsormen, som er et kjempeavløpssystem, utrolig komplisert og veldig spennende å følge den faglige utviklingen og se hvor mye som skjer i bransjen. Særlig i forhold til miljøet så er VVS-komponenten i vår utvikling av stor betydning. Veldig ofte så får vi jo fokus på kunstnere som danser ballett, eller spiller gitar, eller hva det måtte være. De er veldig synlige, men alle de flinke fagfolkene som sørger for at VVS-bransjen utvikler seg på en for samfunnet god måte, syns sjelden, men dere skal huske at det er noen av oss som vet hvilken fantastisk jobb dere gjør. Så stå på, lykke til med viktige dager på Lillestrøm i oktober. Og så må dere komme til byen og spise og kose dere når dere er ferdig med messen.